Et spill som mange har hørt om og hatt æren av å spille, det er Uno. For meg så er Uno mer en aktivitet, ikke sånn ulikt stigespill. Så du får det du får, og du spiller selvsagt det du får. Det kan selvfølgelig bli litt gøy her og der, hvis du tvinger noen til å spille det, eller trekke kort, og så har de den kort igjen som sender det tilbake til deg. Så masse gøye situasjoner. Men vet du hva? Jeg kan faktisk ikke sitte her og si at jeg kan de ekte reglene til Uno. Det er ikke sikkert at jeg noensinne har spilt Uno riktig, for jeg har aldri lest reglene selv. Jeg har kanskje spilt med, hold pusten, husregler. Ja, velkommen til Brettspill med Takras. Dette her er en serie hvor vi skal snakke om brettspill og kortspill og alt som det innebærer. Denne gangen så handler det altså om husregler. Hva det er, og hvorfor de helt tatt oppstår. Men grunnen til at jeg begynner med Uno, det er egentlig på grunn av en anmeldelse jeg så for ca. 2 år siden. Det var han Jason Perez fra Dice Tower som anmeldte spillet Uno. Og hans konklusjon, det var litt spesiell. Du har en skala fra 1 til 10, hvor 1 er verst og 10 er best. Og han ga altså Uno en 9'er. En 9'er. Altså, dette er et fantastisk spill. Ja, han sørger for at spillet Uno fikk da Dice Tower sitt Seal of Excellence. Men begrunnelsen hans, det er at selve spillet og Uno, sånn som reglene er skrevet, de er ikke så gode. Så hvordan kan han da rettferdiggjøre en 9'er? Jo, det skal jeg si det. Husregler. Husregler. Først og fremst så vil jeg si meg veldig uenig i den bedømmelsen til slutt da. Hvis spillet som det er, med de offisielle reglene som utgiveren er som de er, så skal også spillet bedømmes utifra de kriteriene. Husreglene til Uno i dette tilfellet her, det er så å si å lage et helt nytt spill, men at du bruker de samme komponentene som er i spillet da. Men ja, det første jeg tenker på når jeg hører ordet husregler, det er jo faktisk monopol. Tipper 90% av den norske befolkningen spiller monopol med husregler, kanskje uten å vite det. Og jeg tipper også at disse reglene her gjør spillet dårligere enn det egentlig er. For når jeg... Oi, det var litt for mye. Sånn. Nei, det var ikke det. Der, sånn. Når jeg hører snakke om monopol, så hører jeg alltid fortellinger om hvor langt spillet er, hvor mye penger som er spill, og hvor mye urettferdighet som finnes. Og ja, da høres det egentlig ut som noen spiller med husregler. Spiller du for eksempel Monopol med auksjon? For det står i reglene. Så hvis du spiller uten auksjon, da er det en husregel. Hva med gratis parkering? Vet du om det skjer da for noe? Jeg skal si det en hemmelighet. Ingenting skjer. Det er et felt helt uten funksjon. Men noen spiller med regler som gjør at du får penger når du lander på gratis parkering, eller som lar deg gå på alle gaterne helt til du, gratis, helt til du kommer til start igjen. Og det er helt sikkert mange andre husregler. Men Hasbro, som da lager Monopol, de er fullstendig klar over at folk ikke spiller etter de reglene som er skrevet. Men hvorfor skal de bry seg egentlig? Alle spillene av Monopol selger uansett. Jeg har ikke tall på hvor mange varianter som er av Monopol. Og med varianter så mener jeg selvfølgelig bare skins. De har jo til og med lagt inn husregler som et valg i sånn videospilladapsjoner av brettspillet. Så ser vi bak meg her, så har du Monopol Lord of the Rings. Så hvis du er på YouTube-video, så kan du se det. Jeg skal ta bytte til neste bilde. Sånn her. Bare sjekk det der spillebrettet. Det her, det skal være et Ringenes Herre-spill. Skal se, hvis jeg klarer å følge litt med her. Så ser du, det er en politimann nede i hjørnet der, ok. Med fløyte og alt det der. En rød bil oppi der. Veldig Ringenes Herre. Og den der fengselspersonen oppe i andre hjørnet, ja, ok, vi har jo fengsel i Ringenes Herre da, men tegnestilen passer jo ikke overhovedet overens med resten. Og så har du den der late sammensetningen av figurer her i midten, altså. Det er liksom klippet ut og limt inn sporadisk her og der, bare for å sørge for at alle karakterene får sin plass. Og de som er lengst bak i bildet, de er jo størst da. Hva er det her for noe tull? Det er bare uff. Uff, uff, det er sånn latskap, altså. Åh. Money grab på oppskriften på money grab. Men, vekk med Monopol nå. Et eksempel på et spill som tydeligvis virkelig trengte husregler,
det er, uten at jeg egentlig har prøvd det selv, Dark Souls. Det er ikke mer enn 201 forskjellige forumtråder akkurat nå i, på boardgamegeek.com. 200. Og det spillet her, det er ikke mer enn 5 år gammelt, og det har allerede 200 tråder med varianter. Det lover ikke bra. Dark Souls, det har en rating nå på 6,5 for boardgamegeek.com. Og det er jo ikke veldig bra, men det er heller ikke dårlig. Men likevel så har brukeren Zablerg gitt spillet en 10'er på rating. Men han har en kommentar. Great game with little homemade changing rules. Ok, så et flott spill med husregler. Så har du tillegg Marat XXX, som også gir en 10'er. Og han sier... Distills the video game style and ambiguity as well as a board game can. Should only be played with expansions and house rules. Igjen. Skal bare spille med husregler. Så jeg leser videre og videre på kommentarene, og det er mange som gir spillet en 10'er som har kommentaren Kickstarter! Ja, det er ikke så nyttig da. Så de skal backa det og ikke spille det kanskje, eller bare ikke rate det etterpå. Men veldig mange av de som gir spillet høy karakter nevner en form for husregler eller variant. Så hvis et spill blir sluppet ut, så får lunken anmeldelse, men med en husregler eller to som løfter opp spillet to hakk eller mer, så synes jeg nesten det burde få sin egen entry på BoardGameGeek, sånn at de som kjøper spillet, de får en ærlig rating på BoardGeeken da, når de søker det opp. Altså hva som er i eska. Samtidig så tenker jeg at hvis det er en egen entry, så vil det hjelpe spillere som søker det, for da kan du si at, oi, Dark Souls, det får en 6,5 rating. Men med Dark Souls The House Ruling, bedre navn, ventende, da får spillet en 8'er. Åja, kanskje det er verdt å sjekke ut Dark Souls allikevel da. Men jeg sier her at jeg er imot husregler. For hvis husregler gjør et spill gøyere for deg, så slår det løs. Det jeg ønsker da, det er jo at spillet ikke blir ratet på geeken etter husregler. Heller skriv en kommentar til ratingen, den ekte ratingen som er basert på de offisielle reglene, at med husregler så er dette en 8'er, men at ratingen kanskje er en 6'er. Så, sånn sett så har det nesten, har vi nesten spillet det der First Martians on the Red Planet. Det hadde kanskje vært en 1'er med basert på de skrevne reglene som følte i spillet, for spillet var faktisk ikke spillbart med de reglene som følte med. Men Portal Games har jo kommet ut med en offisiell regelbok som inneholder tidligere mangler. Og det er ikke en husregel når det kommer fra selskapet selv. Men, har du et godt eksempel på et spill som løfter seg opp til et helt nytt og bedre nivå ved hjelp av husregler? Fortell, fortell. Gjerne i kommentarene på videoen på YouTube. Så, et spill jeg har spilt med husregler uten å vite det, det er spillet Vikings fra 2007. Så har vi spilt spillet feil hele tiden. Rett og slett fordi vi har lest reglene feil. Det innså vi ikke for lenge, lenge etterpå, men feilen har faktisk ført at spillet løfter det til et gøyere nivå for oss. Men jeg spiller gjerne med de skrevne reglene også. Så Vikings, det er en av mine få tiere. Det er ikke på grunn av husreglene, men det er fordi, som jeg nevnte tidligere i en annen episode, det er at Vikings har en spesiell plass i hjertet mitt, og jeg liker det veldig godt. Både med og uten husregler. Men bare med de avanserte reglene, de offisielle reglene som følger med i eska. De andre reglene det er sånn Family Edition, som er alt for enkelt. Men et siste spill jeg kan nevne, det er Mansions of Madness, den andre utgaven, altså Second Edition. Her spiller jeg også med husregler. I Mansions så er du en etterforsker, du skal undersøke et mysterie, og du jobber sammen med de andre spillerne. Så et klassisk samarbeidsspill. Men underveis så vil du oppleve overnaturlige og utenomverdslige syner og hendelser som setter sinnet på prøve da. Og etter hvert så kan du ende opp med å bli gal. Og når du blir gal, så trekker du rett og slett et galskapskort. Og på det kortet, som du skal holde skjult for de andre spillerne, så kan det stå en helt ny måte for deg å vinne på. Noen av kortene kan fortelle deg at hvis du har en kniv, og du slutter returen din på samme felt med en annen spiller, ikke flere, så vinner du. Og du alene, og spiller ferdig. Så det var egentlig litt kult den første gang det skjedde, og litt kult den andre gangen. Og så forsvant hele moroa. Sånn, du har igjen spilt i 3 timer sammen, og nærmer oss målet, og så skal en annen spiller bare vinne
helt uten videre, og historien ville bare avbrutt. Ja, nå vant han. Ferdig. Hva skjedde resten av historien da? Nei, spiller ikke rolle. Han vant. Så husregelen her, det er å ta vekk alle disse her instant win-kortene som finnes blant de her galskapskortene. Det var gøy en stund. Aldri, aldri igjen. Jeg har lyst til å oppleve historien til Mansion Madness og prøve å vinne som et lag. Men det finnes jo andre galskapskort som ikke er sånn øyeblikks- eller instant win. Men hva mener du om husregler sånn generelt sett? Skal vi sky de som pesten? Er du uenig om at du ikke burde rate et spill basert på husreglene? Så gjerne fortell din mening i kommentarfeltet. Men jeg tenkte jeg skulle ha en ny spalte her, nemlig ukens spill. Så jeg får i gang en liten sånn jingle her. Med ukens spill så tenkte jeg å trekke fram et nøye gjennomtenkt, men helt vilkårlig spill, som jeg tenkte kunne få litt sånn oppmerksomhet da. Så hvis du har forslag til ukens spill, så gjerne kommenter det også, eller send meg en e-post til podcast@tagas.net. Men ukens spill, det er Sniper Elite, the board game. Jeg hadde egentlig tenkt å lage en anmeldelse av spillet her, men anmeldelser er ikke helt styrken min for tida, med tanke på tid. Så her blir det heller en liten sånn snakkis om det i stedet for. Og det er det jeg tenkte at ukens spill kan hjelpe til med, eller bare ta opp et spill fra fortida som jeg har lyst til å snakke om. Men Sniper Elite, det foregår under 2. verdenskrig, og en snikskytter skal da snike seg inn i en eller annen base, og enten sabotere eller stjele to verdifulle mål. Siden de skal snike seg, så prøver de selvfølgelig å holde seg skjult, mens motstanderen, som er tyskerne eller nazisterne, de vet at noen er der, men ikke hvor. Så motstanderen styrer da tre grupper med nazister, og de sitt mål det er jo selvfølgelig å finne snikskytteren og prøve å drepe han før han klarer å oppnå sine mål. Han tåler å bli skutt én gang, men ikke to. Da vinner tyskerne. Sniper Elite, det er et av mine desidert sånn favoritt skjult bevegelsespill. Snikskytteren driver og noterer ned på et eget brett hvordan han beveger seg med sånn whiteboard-markør. Og hvis det er fiender i nærheten og han bråker litt, så vil de høre at det er noe i nærheten, men ikke helt hvor. Reglene er bare ufattelig enkle. Du bruker gjerne 5 eller 10 minutter på å forklare, og så er du i gang. Så for å skyte, så trekker snikskytteren sånn et gitt antall tokens fra en pose, og kan potensielt drepe målet sitt. Eller de kan bli avslørt. Det spørs egentlig hva du trekker fra posen. Så jeg synes Sniper Elite er et sånn fantastisk bra spill. Det tar skjult bevegelse og gjør det enkelt, men konsist. Det føles faktisk veldig spennende for snikskytteren, og det er alltid noe rundt det. Mens nazisterne, de kan føle seg litt sånn helt i villrede og aner ingenting. Men de har faktisk mye mer kontroll enn det du føler. Og det er egentlig litt kult. Du må bare finne ut hvordan du vet, eller hvordan du vet hva du vet, og bruke det til noe, om det gir mening. Så spillet er lagd for 1-4 spillere. Jeg foretrekker det med 2. Den ene spiller da selvfølgelig snikskytteren, og den andre de spiller de tre troppene med tyskerne. Så én spiller funker også greit. Jeg hadde ikke kjøpt det kun for solospilling da, men det funker. Men det er en klar nier for meg. Og så slenger jeg inn da at utvidelsen, den er kul den også. Da får du tilgang til forskjellige typer snipere, litt mer utstyr veldig blant, og selvfølgelig flere kart. Det er en klar anbefaling, men du trenger ikke utvidelsen før du har spilt hovedspillet nok ganger. Men det var det jeg skulle snakke om ukens spill. Jeg har forresten tenkt litt nå, for noen har jo spurt om det, å ha en gjest her i podcasten, eller YouTube da, om de er villige selvfølgelig. Så det hadde vært gøy å prøve ut. Så hvis du er en ildsjel i hobbyen, eller har lyst til å være med, eller kjenner noen som burde være med, så gjerne ha de eller kontakt med direkte på podcast@tagas.net, så kan jeg vurdere det fortløpende. Så jeg skal ikke love noe. Men jeg er i hvert fall åpen for innspill nå da. Så jeg håper det blir bra. Men ja, tusen takk for at du så på eller hørte på denne episoden her. Den er tilgjengelig først og fremst på YouTube, men du finner den også på Apple Podcast og Google Podcast og Spotify. Og som vanlig så håper du trykker på liker og abonnerer hvis ikke du allerede gjør det. Og hvis du hører meg på jevnlig på Spotify eller podcast og sånt, så gjerne gå inn der og legge en rating der også, så vil flere kunne finne den podcasten her, eller videoen. Ja, tusen takk igjen, og ha det bra, og vel spilt.